Jeg har vært og kjøpt en ny effektpedal i dag. Jeg tenkte liksom, for nå har vi så mange låter, nå må vi finne på noe. Og folk synes det gøy. Det her gøy? Ja! Dritfett! Det den effekten der, det heter Trim Cranster. Nå stilte jeg Trimstein til å gå litt ekstra fort, så. Det var litt kult. Så veldig kjennetegn for meg når jeg litt usikker, da spiller jeg alltid drithøyt på gitar. Så jeg håper at ingen hører hva som egentlig skjer. Så hvis du synes det høyt, så vet dere hvorfor. Her kommer den. Så nå er det noen som har på mobilen sin igjen her, og det gjør ingenting, så her kommer den.